Queen, I Want To Break Free. Yes, yes, yes. I Morgenklubben med Loven og Co på Radio Norge. God tirsdag. God tirsdag. Nå skal vi feire. Vi feirer. Morgenklubbens festmarkering. Juhu. I festmarkering så er det av og til noen dager hvor det er bare spekket med folk som vi har lyst til å feire. I dag så var vi, måtte vi langt ned på listen. Litt glissent var det. Hva andre kjedelige som... Håvard Rem. Han hoppet vi over. Ja, det gjorde vi altså. Charles Dickens. Ja, han hoppet vi også over. Det kunne vært litt artig, men vi går... De er ikke kjente nok. Nei. Jo, de er forholdsvis kjente de altså. Men han vi skal feire nå, han er i hvert fall ikke kjent han. Severin Løvenskiold, mine damer og herrer. Gratulerer med dagen. Gratulerer! Vi har litt sånn festmusikk i bakgrunnen her, fordi Severin Løvenskiold, han ville vært 235 år i dag, og han ble 79 år gammel. Han var norsk statsminister, han jobbet ut fra Stockholm da. Dette skjedde, eller var da, sin 1828 til 1841, og så var han norsk statsholder 1841 til 1856. Han var sønn av kammerherre, Severin von Løvenskiold, det er jo ikke bare bare det heller. Nei. Hvilket kammer var han på? Nei, det vet jeg virkelig ingenting om. Under Og så var den beste kompis med Karl Johan da, som, altså de var gode venner. Han var inne i innerste kretsen der. Litt som vi husker svenske kongen, som hadde liksom partygutta med. Og litt sånn så var det med Severin da. Dette bare finner jeg på. Dette bare plusser jeg på altså. Nei, det høres litt for fyrt å ha med Severin i laget. Men var ikke gikk det på sånne herreklubber og sånn med Karl Johan da? Ja, det gjorde de. Ja. De hadde jo mye herreklubber den gangen. Ble det skrivet bok om det også, eller? Ja, den har jeg aldri lest. Nei. Måtte de betale noen penger? Det var penger i ettertid. Ja. Men var ikke dette en fin... Jo, nå ble vi noe mer lærde her også. Severin Løvenskiold. Og mann, vi ikke vet noen ting om. Og hvis du hørte på nå, så ble du sannsynligvis nesten litt dummere av å høre på denne feiringen. Mine damer og herrer, Severin Løvenskiold, 235 år i dag. Gratulerer med dagen! Ja, rundt alle greier! Det var fast! Den slapp vi unna den? Ja, den gikk greit. Det var helt på grensen. Oi. Shama og Tarra King i Morgenklubben med Lovende Ko på Radio Norge. Aldri klart å uttale navnet på hverken låt eller titel.